Ja, Kongsvinger tok en viktig seier i bunnstriden i første divisjon mot Alta i kveld. Det er først Randal Brenes som gir gjestene 1-0-ledelse rett etter pause. 10 minutter senere setter Ørjan Berg Hansen inn 2-0 på et langskudd. Og da hjelper det lite at Magnus Andersen skårer fra 16 meter 3 minutter på overtid. Og dette er Kongsvingers fjerde seier med Tom Nordli ved roret. Og her er resultatene fra dagens runde i første divisjon. Alta Kongsvinger 1-2, Hødd Notodden 0-0, Løvham Bryne 2-1, Trysil Haugesund 2-0, Sarpsborg Sogndal 2-2, Sandefjord Moss 3-1 og Start Sandnes Ulf 5-1. Øverst på tabellen ser vi at Odd, Start og Sandefjord er på god vei mot opprykk, mens Sogndal ligger på kvalifiseringsplassen. I bunnen ser vi at Tom Nordli med sin fjerde seier har sørget for at Kongsvinger har klatret til trygg grunn, mens Alta Hødd ligger an til nedrykk. Sigurd Rusfeldt tar på seg skylden for at Tromsø tapte for Viking i kveld, og dermed er ute av gullkampen i Eliteserien. Her brenner Sigurd Rusfeldt en enorm sjanse på stillingen 0-0. Like etter gjør han det samme på nytt. Jeg har blant annet tre store sjanser, og jeg tar det fulle og hele ansvaret for at det ikke blir i hvert fall et poeng. Og etter 55 minutter skjer dette. Martin Filho blir felt. Straffesparket setter Nikolai Stockholm sikkert i mål. Og 20 minutter før full tid er det klart for 2-0. Vidar Nisha skårer sitt andre mål for sesongen. På overtid får Tromsø og Rusfeldt straffe. Den tar han selv. Viking vinner 2-1 og er nå bare 3 poeng bak nettopp Tromsø, som ligger på bronseplassen. Ja, med Tromsø ut av gullkampen var det opp til Fredrikstad å bevare spenningen. Og med seier over Lillestrøm og 3 runder igjen, tror Fredrikstad-trener Anders Grønhagen at det fortsatt er mulig å gå til topps. Anders Grønhagen advarer Stabæk mot å ta seriemesterskapet på forskudd. Etter den sterke borteseieren over Lillestrøm lever gulldrømmen hos Fredrikstad-treneren. Stabæk er jo store favoriter, og de bør jo bare close det her, så att säga. Men så lenge de ikke har gjort det, va, så er de her lagen som har möjlighet, teoretiske möjligheter, alltid involverade. Va. Og så lenge vi er det, va, så gir ikke jeg i poppet. 16 minutter var spilt på Åråsen da Vidar Riseth viste hvorfor han ikke er med i landslagstroppen mot Skottland. Brasilianske Everton takket for gaven og sendte Fredrikstad i ledelsen på lagets første sjanse. 3 minutter ut i andre omgang var det den gode spisspartneren Gardar Johansson sin tur. Islendingen spilte vegg med Joakim Thomassen og doblet ledelsen i kamp mot et passivt LSK-forsvar. Midtveis i omgangen reduserte Arild Sundgått for Lillestrøm, men til tross for et massivt LSK-press i sluttminuttene stakk Fredrikstad av med seieren. Er det helt umulig å ta en Stabæk? Ja, altså, kan vi liksom godt dele gullet til de. Men Anders Grønhagen ber Stabæk vente med å feire gullet. Nanskog får nå ta denne visken, men han får ikke ta den før noen 14 dager. Frustrasjonen var stor på Stabæk-puben da Lillestrøm og Magnus Myklebuss brant denne sjansen i sluttminuttene på Åråsen. Blant dem som helst skulle sett at ballen gikk i mål, var Stabæk-spiller Morten M. Skjønsberg. Hva tenker du om å bomme på det sjansen her? Nei, det er sånn som skjer, men du kunne ha satt den, Magnus. Men alt i alt er både han og Tom Stenvold fornøyd med kveldens resultater. Ingenting er avgjort, og det ville jo ikke vært uansett i dag, men vi er... Vi har et veldig godt utgangspunkt, og nå kan vi avgjøre det selv, så det er jo det beste utgangspunktet det. Per Siljan Skjelbred kan være ute i flere uker etter at han skadet seg i kampen mot Lyn, og dermed går han glipp av landskampene mot Skottland og Nederland. Per Siljan Skjelbred var mannen alle ville prate med etter Rosenborgs kamp mot Lyn, hvor han skadet leddbåndet i kneet. Nei, kneet det er bra det, men det er bra nok for å være med på landslagssamling, jeg tror ikke. Skaden oppstod etter 24 minutter spill. Skjelbred blir taklet av Paul Obifule og må forlate banen. Men Rosenborg klarer seg bra også uten sin midtbanejuvel. John Pelu sender trønderen i ledelsen etter en knapp halvtime. Og like før pause dobler Roar Strand ledelsen. Lyn får et trøstemål på overtid andre omgang. Thomas Sokolowski reduserer, men Rosenborg vinner 2-1.
Åge Hareide får stadig flere skader og forholder seg til bare to dager før landslaget samles i kampene mot Skottland og Nederland. Les mer på nettsidene våre nrksport.no. Vålerenga hadde ikke vunnet en kamp i Eliteserien siden juli. I dag så det heller ikke særlig lyst ut for Oslo-klubben, men Martin Andresen og co. viste imponerende moral mot Bodø-Glimt. Endelig kunne en hardt presset Martin Andresen smile igjen. Ja, nei, det betyr voldsomt. Men det så lenge mørkt ut for Oslo-klubben. I det 17. minutt får Harmet Singh direkte rødt kort av dommer Svein Erik Edvardsen til store protester blant VIF-spillerne. Nei, den er helt på trynet. Og like etter går Bodø-Glimt opp i ledelsen ved Christian Berg. Men VIF-spillerne gir ikke opp. I det 88. minutt stuper Kjetil Wæler ballen i mål. Før Freddy Dos Santos, 3 minutter på overtid, ordner 2-1-seier og 3 svært viktige poeng til Vålerenga. Det er ikke noe bedre måte å vinne på enn på den måten der når du kommer under og du får 10 mann og så klarer du å snu deg likevel. Ålesunds spillere var svært fornøyde etter kveldens kamp. Sjefen selv var derimot mer tilbakeholden. Vi går og tenker på hva vi kan gjøre bedre til neste gang. For selv om Ålesund klatret ett hakk opp på tabellen med seier over Strømsgodset og scoring av Tor Hogne Aarøy, vet Kjetil Rekdal at det er langt frem til fornyet eliteseriespill. Jeg tror ikke vi skal sitte på ræva og tro at det er gjort noe, for da rykker vi ned. Men selv om Rekdal har vært med for lenge til å ta etter en seier, innrømmer han at det er moro å igjen lykkes på fotballbanen. Når fremgangen kommer, så blir du jo glad og fornøyd med at du har fått litt uttelling på det vi har jobbet hardt med i de siste ukene. Ja, da ser dagens resultater altså slik ut. Bodø-Glimt, Vålerenga 1-2, Lillestrøm, Fredrikstad 1-2, Strømsgodset, Ålesund 0-1, Viking, Tromsø 2-1 og Lyn, Rosenborg 1-2. Øverst på tabellen troner Stabæk som må vente med gullfeiringen etter at Fredrikstad vant i dag, mens Tromsø mer eller mindre er hektet av i gullkampen. I bunnen klatret Ålesund med dagens seier opp til kvalifiseringsplassen, og HamKam er på nedrykksplassen i bunnen. Da skal vi ha ei værmelding. På mandag blir det ganske fint vær på Spitsbergen, men forholdsvis kaldt. I hele Nord-Norge blir det nok så sterk vind, særlig i Finnmark, hvor det blir østlig kuling. Ellers blir det liten kuling eller frisk bris i Troms. Senere på dagen liten eller stiv kuling i Nordland, og det blir bygevær etter hvert. Det blir sludd og snø i høyliggende strøk i Finnmark, i Troms og Nordland, over en 300-600 meter, og vanskelig å kjøre for mange steder. Senere på dagen så kan det bli minkende vind lengst sør i Nordland og lettere vær. I Trøndelag og Møre og Romsdal, sterk vind med sterk kuling, men den minker etter hvert utover dagen, og det minker til bris i Møre og Romsdal. Det blir byger som sludd og snø over en 600-800 meter, vanskelig kjøreforhold. Sterk vind også på Vestlandet, men her blir det minkende vind og lettere vær utover dagen. Ganske pent vær i lavlandet Østafjells, men byger og kuling i fjellet, særlig i nord. Når det gjelder tirsdagsværet, så blir det bygevær i hele Nord-Norge. Ganske pent vær på Spitsbergen. I Sør-Norge blir det også ganske pent vær, men det skyet utover dagen og blir vindøkning på Vestlandet og Sørlandet utover dagen og stigende temperatur. Idrettsstyret skal i morgen ta stilling til hvordan det skal forholde seg til Tromsø-OL etter rapporten som ble lagt frem denne veien.